Hermann Züger, yo, yo, Hermann Züger, yo, yo, Hermann Züger, yo, yo, Hermann Züger, spiser kuker som dems som en liten svettunge. Hermann Züger, yo, yo, Hermann Züger, yo, yo, tror du noen liker deg med 6 rosa baller i kjeften? Baller ikke noe du kan tulle med, det noe alvorlig menneskene har. Lille dritte Hermann Züger. Yo, yo. Tror noen liker deg? Her en vits, du suger. Ja, de fleste som ser videoen og du også bor på videoen. Råste på hvor cringe du er, din lille kukost spiser med Vidar. Hermann Züger.